Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Robin, og i dag så skal vi starte opp med en helt ny serie inne på kanalen. Dette er faktisk en survival-serie, eller for dem som ikke har visst om det, så har jeg blitt medlem i partnerskapet Nordic Screens. Og på Nordic Screens så er det tre medlemmer som har gått sammen og laget en server som da heter Nordic-serveren, hvis jeg snakker riktig, hvis det er riktig. I hvert fall det er det som står. Men yes, jeg har da fått en plass å tildelt. En liten tidligere plass her å bo. Så jeg skal bosatt meg her. Men jeg er litt usikker på det. Fordi at på kartet, eller serveren, den har en kart av en plugin, tror jeg det heter. En plugin som er et dynmap. Hvor du da går inn på nettside på en bestemt nettadresse. Eller det jeg tror det er den IP. Hvor du da får du mappet over selve hele Minecraft-verdenen igjen. Jeg kan sikkert putte på en liten skjerm. Nei, putte på et bilde på skjermen her. Og se hva jeg tenker. For at det jeg tenker da, det er at for lenger borti, er det borti her, tror jeg, vent da, skal vi komme opp på nå? Nei, det er bakom oss. For bakom oss her nå, det er vel det, borti der, ja. Det er borti der, ja, faktisk. Skal vi se nå. Mapp opp her, der da. For den ene her sånn, så kjenner vi til et svært hav. Og fra det havet, så går det en strekning fra min plass, og bort nedover, langt nedover, bort til der hvor de andre som er med på Nordic-serveren bor. Så da blir det litt enklere for meg, da kan jeg lage noe brygge og lage noen forskjellige hus og sånn. Så jeg har satt opp en liten base her med litt forskjellige ting som jeg har samlet inn. Jeg har allerede fått sortert alt sammen, så jeg har noe som greier og sånn her. Men det vi skal starte først med her nå, det er egentlig, for dere ser den pickaxen her, den her er veldig oppe. Og den her har jeg... Den her har jeg lånt av Mitch the Captain, og jeg har faktisk funnet noen diamanter på nå, og så har jeg fått veldig mye levela. Så jeg spurte ikke om å låne pickaxen her, for han var ikke pålogget, så det jeg tenkte jeg skulle gjøre i akkurat nå, det er å ta oss en tur ned til Nether. Og så skal vi dra til Mitch the Captain hvor han bor, for vi har sånn undergrunn. Søt, teleporten, her var zombie, og fitt i kappa. Nei, zombie, ha deg vekk. Åh, hun faktisk en søv også. Haha, kult. En søv neder også. Ok, yes. Hva var det jeg skal si nå? Jo, vi skal gå tilbake med pickaxen til mishcapsen. Vi skal reparere den til fullt og gi dem diamantene som er igjen. Siden jeg hadde ikke spurt den om å låne den. Men jeg hadde ingenting. Da måtte jeg begynne fra wooden pickaxe og låne meg cobble stone pickaxe. Eller stone pickaxe, stone pickaxe. Og så bygge meg opp der til jeg skulle da finne iron og så diamanter. Så jeg lånte den her. Så jeg må si tusen hjertelig takk. Jeg har fått takket veldig mye obsidian og sånn, så jeg har også laget meg en liten stasjon her hvor den kan dra til hjemmet mitt, for det er jo ganske, hva skal jeg si da, organisert. Det er liksom, du kan komme frem til hver enkelt plass. Og da nå, ja, her vet du, her bor Mitch the Captain. Ok, så det som jeg ikke husker, det er hvor jeg tok den her fra. Jeg husker ikke hvor jeg tok den her fra, skjønner dere. Jeg har ingen anelse på hvor jeg tok den fra. Tror kanskje jeg tok den nedifra. Vi får se. Nei, her var det tomt. Jeg tror ikke jeg tok den nedifra ellers, skjønner jeg. Nei. Så de bygger noe her, de er jo fantastisk fin. De er jo ekstremt unik, og de er ekstremt kul. Jeg digger jo selve beboelsen her, hvordan han bor og sånn. Og det er fantastisk. Her tror jeg faktisk jeg hentet fra. Ja, her er masse kista. Her er det, vet du. Wow. Ok, det der var jo sinnssykt kult. Ok, skal vi se nå. Her vet du. Der var tungen fra, der vet du. Satt den i en crafted table, sant ja. Men, vi skal reparere den. Skal vi faktisk... Skal vi gjøre der, ser jeg en annen vil, da skal vi bruke den der, sånn. Koste 2 levela, koste 2 må ta, sånn, og da har vi reparert den til fullt. Da skal vi legge den tilbake igjen, så tar jeg med craft table og samler den der, sånn. Og så får du diamantene her, sånn, tusen hjertelig takk for lånet. Du skal også få de andre tingene her, for jeg vil ta dem. Vi skal se nå, ok, hvor er det du sorterer ulet ditt, der. Mat, så du har fått der, og så crafting table, det trenger jeg egentlig ikke, du har halvdags den før av, herlig. Og sånn, ja, da har vi egentlig lagt tilbake pickaxen, det var en sitte der, den der, så har vi diamanter til en, sånn takk for lånet, ok.
Så det her var utrolig kult da. Det var stille. Så her det jo helt fantastisk bygg, vet du. Det er jo superflott. Skjønner, ok. Nå må du poste. Nei, tulling! Du... din tulling! Du tar jo Minecarten min! Hvorfor gjør du det? Din tulling! Herregud! Nå skulle jeg liksom komme tilbake nå med meg springe og bruke masse energi på det. Forbanna tullinga! Herregud! Ok, så her er starten på vannet, og vi ser det er ganske mye vann her. Jeg skal prøve å komme opp på toppen av der, kanskje skal vi se hva mye jeg har å gå på med tanke på... Det er en gressbok der da, med tanke på hvor mye jeg har å gå på med bygging og sånt, for jeg tenker egentlig å utvide det ganske bra med å ha en brygge borti her, og ha masse hus som der, som vi kanskje egentlig vil prøve bare å lage en liten landsby-ish, men da kommer vi ikke opp eller bedre, så vi må gå bak fillet. Så vi må prøve å i alle fall. Og komme oss litt under opp her nå. Men vi har jo ikke noe pickaxe, men det tror jeg går helt fint, siden vi er på toppen med snart da. Ok, skal vi se. Det er veldig mange sånne vanndammer og sånn. Og tenk litt den her da. Det her kan vi forstå ut vei her. Tenker kanskje om vi drar litt lenger her, så det her blir da en vannkanal. Nei, det kan vi ikke gjøre, for det er bare vann der, og så er vann der. Det kjører på kartet her nå. Så vi kan ikke utvide det dessverre. Men det blir vel at vi må fjerne det der, og så det lenger bort her også, så må vi flate ut et lite stykke her nå, så vi har plass til enkelte hus som vi skal bygge litt her. Da tenker jeg kanskje ha brygga mi rundt cirka her, siden at her ser det ut som er ganske bra å lage en brygge, så blir det tavvektere der, kanskje noen 2-3 blokks nedover. Og så får vi, kanskje vi lager noe sånn litt sånn som det der på en måte, bare når vi stikker litt oppover så måtte vi noen spikere, sånn du ser at det er litt sånn skjær litt sånn der, det har vært litt kult. Og tenk at det skal gå utover hvor du kan kjøpe båten din her og masse kule ting rett og slett. Så det er jo ikke så veldig langt fra hvor vi bor hjem, for det der er jo basen vår, og der skal vi bosette oss. Så det er ikke så veldig langt, det er bare at det er bare en liten innsjø som går dit. Og der avslutter kameraet mitt, det er tomt på strøm, så det må jeg lade opp, men vi skal fortsatt ikke slutte på grunn av det. Selv om jeg brukte å gjøre det for før av, men jeg skal prøve å unngå det og gjøre det i episoden her nå. For at nå har jeg egentlig bare lyst til å bare komme i gang og bare flytte litt ting og sånn, så vi kan starte med det. For det er noe vi virkelig trenger, altså. Det er noe vi virkelig trenger. Ok, så skal vi se her nå. Vi skal ta de kuene som er her, siden at de trenger vi ikke, for at jeg har litt hull nede der med noen kuer, så jeg trenger virkelig ikke en kuen her. Så det må jeg bare si, ha det. Beklager for det. Beklager. Hva behager. Så her da, så her. Der da. Ja, to kuer. To kuer. Yes, så det blir jo kanskje en liten utfordring å flytte alt det her, for vi kanskje flytte alt en etter en. Det tror jeg blir den største utfordringen vår, om å flytte alt det her ut en etter en. Men jeg tror vi skal forklare det, for vi skal begynne med vuddene, for vuddene er det viktigste vi trenger, eller det viktigste vi har, trenger, gjør, hva da. Yes, så vi skal ta med diverse ting, vi skal ikke ta med det, og det som da er med alt sånn. Vi må lage oss en pickaxe, da trenger vi 3 iron, og vi skal mine mer altså. Ikke bekymre dere for det, men vi skal mine mer. Vi trenger bare en pickaxe, som det er. Og så må vi hogge ned litt igjen, jeg skal ta med 2 system her også. Jeg skal ta med dem her. Sånn, og det er som nesten en nylig shot opp her også. Stille, men da må vi også flytte den her også da. Må vi faktisk se det. Ja, men det skal gå fint. Senga vår. Vi har vel ikke plass i inventoren vår til det der. Men vi må begynne bare å hogge ned den her, sånn det her trenger vi jo ikke. Men hvis jeg tar ødeleggen her med det her foreglasset da. Nei, det er bare med stiltørs, ja. Ok, da vet du det. Det er med stiltørs pickaxe, da får vi tilgang til å knuse glassene og få dem tilbake. Så det er jo suverent. Men jeg tror faktisk vi har plass til maten, jeg tror jeg har. Eller kanskje noen totte ting som blir igjen. Wow, det har vært litt... Oi, jeg tror det var støkket her. Da er vi tilbake igjen, og i løpet av den veldig korte tiden jeg var bort og hentet diverse ting, så har det rukket og blitt...
natt. Så det vi skal gjøre nå, vi skal legge oss i senga, og så skal vi begynne igjen. Skal vi se her, ja. Sånn, flotters, så kommer vi til dem så videre, ja. Bare glem det, bare gi opp, bare gi opp. Yes, men vi har hentet faktisk mineralene, det har vi gjort. Obsidian vi regner med, som, oi, steike! Nei, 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 nei. Oi, oi, her var noen andre, noen lurfakser også. Vi ser nå, hva er han døde han? Ja da, lille, lille skelett, skelettentoren, han døde. Men yes, vi skal legge igjen litt mineraler som vi da har oppe i kista. Så da må jeg være veldig skjerper nå, se hva jeg skal legge igjen. Det var over alt, tenker jeg. Sånn, og så har vi mat. Og sånn her, og her, ja, faktisk, jeg kan bytte ut sånn, ja. Ok, men jeg har litt rønn i diamantina. Her er det. Noe som jeg, ja, jeg brukte de diamantene som jeg fant når jeg laget en pickaxe av det. Så, men det går fint. Sånn, da er vi tilbake, og vi har da fått alt over fra den siden der, til den siden her nå. Og da trenger vi noen, vi trenger faktisk masse dirt, for nå skal vi tette igjen hele plassen her. Jeg tenkte å tette igjen alt det her nå, hele der. For å da begynne å da lage, begynne å lage et hus i neste episode. Skal prøve på, skal prøve å få tak i nok budde litt sånn, og prøve å få tak i sånn at vi kan lage en hus i neste episode. Dere skal selvfølgelig være med og se, selvfølgelig være med og se på det, få med litt budde og sånn, men det er ikke det mest spennende å se i Minecraft, at andre hjelper på å samle budde og mann og sånn, men det blir litt en episode av bare for å se at at jeg måtte ha gjort alt det her, jeg har gjort det her, alt det her, blokk by blokk, uten å juks helt tatt. Så jeg håper dere forstår meg på den der. Det håper jeg virkelig. Og der, vet du, da har vi nesten blitt ferdig. Vi har den lille gropa her igjen. Men det vi skal gjøre nå, tenkte jeg at vi skal lyse opp her, siden at det blir ikke gress her uten at vi lyser det opp. Og det er kanskje, det kan være, det er faktisk et ganske stort tips til dem, som har lyst til å la vekse gro litt fortere, plassere ut noen torches, fordi at det vekst fortere når du har, jo hvor mer lys du har. Selvfølgelig så kan jeg jo spamme opp med så mye lys jeg bare vil her, da går det jo ikke superfort, men det går jo litt annet fortere. Og, men det her tror jeg nok, altså, det tror jeg virkelig. Så har vi litt annet her igjen. Så jeg må si tusen hjertelig takk for å se på episoden her. Det er første episoden av Nordisk Minecraft inne på Nordic-serveren. Så jeg må si tusen hjertelig takk. Så håper jeg virkelig at du likte det. Du får klikke en tommel opp. Det har vært super, super, super duper kult å kunne gjort. Du må kommentere, du må abonner, og så snakkes vi med en helt ny episode. Det her kommer ut hver fredag, så du får glede deg til hver fredag fremover nå. Så mitt navn er Nordavind. Ha det bra.